En blåveis duft av Irlands vår, av blomsterstøv og lengsel, i skolehjem og luftegård, i tukthus, slum og fengsel. En fangegård er denne jord, men himmelen har bedre plass. Nå har han skrevet siste ord, og tørket står hans viskeglass. Mens hele Irland luktet vår, slapp himmelen, brente en bian inn, til engler små på 20 år, og whisky, dynamitt og gin. For whisky, dynamitt og gin røk mangt et engelsk pengeskap. Et mer front og ærlig skinn ble aldri dømt for drap. En mann ble hengt og en ble skutt, i fengsel og i fangegård. Og luftegården lukte krytt, mens hele Irland lukte.